Takk for den gode innledningen. Jeg ble nesten stolt av å høre på det selv, alt det gode sa om oss. Vi er stolt av det vi holder på med. Vi er innenfor mange felt. Vi driver ikke med alt, men vi driver stort sett med det det går strøm i. Og da jeg fikk den oppgaven her av Rune i dag, fortelle om, det var, jeg fikk ikke lov til å sette spørsmålstegn bak en gang, jeg skulle ha fortelle om hvordan kan og vil vindkraft bli billigere enn kullkraft. Det jeg kan gjøre i en sånn setting, det er å fortelle vår story, hva vi tror på, hva vi jobber med. Spørsmålstillingen jeg fikk, den adresserer jo det viktigste, noe av de viktigste spørsmålstillingene innenfor kan si denne, hva man skal gjøre for å innenfor det med som kraftforsyningen påvirker klimasituasjonen. Det er jo et faktum at kullkraft dominerer jo i dag, og vindkraft er jo, uansett hvilket scenario vi ser i, så spiller vindkraft en stor rolle. Sånn som det er i dag, så bæres vindkraften fram av gode politiske hensikter og målsetninger. Den holdes oppe gjennom ulike grad av subsidier og markedsstøttesystemer. Og det er flott, for det har jo brakt vindkraften dit hen hvor han er i dag. Uten den innsatsfaktoren fra, og hjelpen fra de myndigheter som står bak det, så hadde jo aldri verden teknologien og industrien vært der den er i dag. Denne har utviklet seg trutt og jevnt nå gjennom 30 år, og er nå i ferd med å bli, eller det er allerede en global vekstnæring. Den skal vi komme tilbake til og se på etterpå, hvordan industrialiseringen innenfor den næringen her nå virkelig skyter fart. Og vi som Siemens gikk inn i vindkraftnæringen, eller bransjen, i 2004. Da kjøpte vi det familieeide selskapet Bonus Energy i Danmark, en av pionerene. Og siden den gang så har vi, inklusiv kjøpet, investert ca. 1 milliard euro i denne virksomheten på utviklende videre. Og da vi kjøpte den, så var Bonus Energy den sjette største aktøren i verden, og etter denne investeringen og den veksten vi har tilført selskapet, så er vi fortsatt nummer 6. Det sier jo litt om hvordan markedet har vært. Til gjengjeld så har vi jo, er vi godt fornøyd med denne investeringen. Vi har nå en ordrereserve på mer enn 10 milliarder euro innenfor vindkraftvirksomheten vår. Så markedet er der, og i denne settingen snakker forretningsmuligheter, så er vi jo, ser vi jo hvordan de grønne porteføljen vår i firma, den har vokst trutt og jevnt, og har vært den mest suksessfulle delen av det vi holder på med, også gjennom den forrige finanskrisen. Så dette mener vi at det er verdt å drive med, og kanskje også bør tjene som inspirasjon til andre. Så nå skal jeg snakke litt om den store bransjeutfordringen, hvordan skal vi få vind billigere enn kull, slik at den på en måte drives av markedets egne premisser. Jeg tror jeg snakker om veldig mange på å si generell utfordring, og jeg skal bringe eksemplene fra vårt eget hus. Det er det jeg har kontroll på, så det er det jeg kan egentlig bringe inn til denne forsamlingen her i dag. Ja, det er den jeg skal trykke på. Men for å forstå hva vi holder på med, og forstå prioritetene våre, så tror jeg det er lurt at vi først selger på markedet, og på en måte får et felles bakteppe der. For det er markedet som styrer oss. Industrien er veldig rasjonell. Den handler utifra markedets tildragelser og utviklingstrekk. Og det vi ser her, det er ikke våre tall, men det er et eller annet, noen som har greie på det, som i hvert fall har logget den årlige tilveksten av vind i verden gjennom de siste årene, og predikerer hvordan vind vil utvikle seg det neste. Bare for å gi en relasjon på størrelsen her, denne søyla her som viser installert vindkraft i 2009, det er litt mer enn en samlet norsk kraftforsyning. Men hovedbudskapet her er vel snarere at det er mye snakk om offshore vind, og vi hadde jo vært på litt kanskje i Norge generelt, kanskje spesielt i denne regionen, men det globale bildet sier at ja, offshore vind vokser sterkt. Men hvis alle scenarier slår til, så er det fortsatt i 2016 bare 10% av det årlige markedet. Når man vet hvor volumdrevet og kostfiksert denne bransjen er, så er det jo da åpenbart spørsmålet, hva betyr forholdet 9-1 for teknologileverandørene? Hvilke prioriteter setter man
og hvordan må man styre teknologiutviklingen for å være til stede på den mørkegrønne og i den lysegrønne. Vi har vært offshore siden 1991. Vi har vel den største installerte basen offshore i verden i dag. Så vi har en viss følelse av hva vi holder på med der sånn. Men fortsatt erkjenner vi at det en ganske smalsporet idrett i forhold til onshore vind. Viktig å ta med seg, tror jeg, i det som, for å forstå hva som kommer etterpå. Ok. Kull er dyrere. Nei, unnskyld. Vind er dyrere, kull er billigere. Og sånn ser bildet ut. Det positive her jo at vindkraften har jo blitt suksessivt billigere i løpet av hele perioden fra 1980, da det på en måte det oppstod, fram til 2005. Den grønne kurven viser utviklingen på onshore vind, og her går det på levetidskostnadene for vind per kilowattime. Det det eneste som betyr noe i denne verden her, sånn, hva koster en kilowattime produsert over levetiden? Det eneste som alt koker ned til dette her. Sånn. Den blå kurven viser offshore. Her begynte vi i 1991 med Vindeby. Det var liksom det første, var fem møller på det sammen rundt 5 megawatt eller et eller annet sånt nå, utenfor Jylland. Og det viser nesten en parallell utvikling hele veien her, men på et høyere nivå. Og dette logaritmisk skala, så den avstanden her betyr faktisk en del i kroner og ører. Her nede har vi kullprisen. Dette det gapet som har vært dekket gjennom ulike støtteordninger. Og for en langsiktig tenkende industriell aktør som det vi så er det helt håpløst å bygge opp fremtiden vår hvilende på kun subsidier eller andre støttemekanismer. Vi mener at vi må komme oss ut av det grepet og få styre mer av vår egen utvikling. Hvis vi, det som skjedde i 2005 var jo at prisene begynte å stige. Ikke minst drevet av prisen på commodities, som du ser her oppe, den løfter seg samtidig. Og så ser vi jo da, og det ser alle som har vært ute i markedet og sjekket priser nå, at nå priskurven på fall nedover igjen. Nå går det den riktige veien. Nå vi tilbake til den trenden som gjaldt inntil 2005, og det bra. Men ekstrapolerer vi den utviklingen vi nå ser ganske tydelig, så vil vi nå gridparitet, det vil si vi vil slå kullprisen en gang i 2020, rent sånn matematisk, på onshore vind, og så ser vi at offshore vind har et godt stykke igjen før han dekker det. Men la oss se på det som nærmest da. Hvor det vi kan lykkes først, og hva som 90% av markedet, det jo onshore vind. Og 2020, mener vi, det alt for sent. Ser du på de økonomiske perspektivene i Europa i dag, så det lite som tyder på at viljen til å bruke såpass mye penger på å lukke dette gapet her, kommer til å være like sterk i 2013 som man var i 2008. Så vi mener at vi må få disse linjene til å krysses før 2020. Jeg har ikke lyst til det her og nå å si når vi tror det kryssningspunktet men det det vi jobber mot. Vi har kalt vårt eget initiativ Beat Coal, bare for å ha et symbol og et arbeidstitel på det. Og det betyr at vi, målet vårt å få linjen til å krysses nærmere det punktet vi står på i dag. Så dette koker ned til en veldig enkel skisse, ser dere bak meg nå. Tre hovedelementer. Investeringskostnaden må ned, driftskostnadene må ned, og energiproduksjon må opp. Får vi til de tre tingene der på en gang, så det relativt forutsigbart hva som kommer til å skje. Da kommer prisen på en kilowattime til å falle. Så det ikke vanskeligere enn det. Enkel matematikk, det bare å gjøre det. Og, men, ikke også, men kanskje men, hva gjør vi da for å få dette her til? Og dette på ingen måte noe fasitsvar, men det en mulig vei fremover. Det i hvert fall den veien vi har valgt å gå. Hvis vi ser på dette blir litt kanskje vanskelig å lese og litt tung å forstå, men jeg skal prøve å forklare det. Dette her, den store søyla her borte, den skal vise levetidskostnadene for en vindkraftinstallasjon. Typisk vindpark kunne vært høyere for den saks skyld. Tallene reflekterer ikke høyere, men det kan i prinsippet være det samme.
Det faktisk en litt større park, rundt 100 megawatt, liggende på et sted med litt dårligere vindforhold enn Høgjæren, 6,7 meter per sekund, dominerende vind, styrke, og Høgjæren ligger vel nærmere 8. Men her ser vi at 75% av de kostnadene det knyttet opp til en selve investeringen. 30% ligger på driftskostnadene. Dette jo litt sånn generelle tall. Og av investeringen så vindturbinen alt i alt med alt det som inne I en sånn type leveranse rundt halvparten av det totale. Og samtidig så vet vi jo at mye av de disposisjonene vi gjør her oppe virker direkte inn på driftskostnadene. Så det vi påvirker, det den lyseblå der oppe og den grå der nede. Det jeg skal snakke om I dag nå, det kommer til å forholde seg til det som skjer her oppe. Dette her trenger en halvtime til, og det tror jeg ikke jeg får I dag, så det får bli en annen ting, en annen diskusjon. Så det vi skal se på nå hva kan vi gjøre for å få den biten der, kosten på den ned, og produksjonen opp. Vi går etter tre akser. Vind jo veldig, på å si, det kostsensitivt, så vi må øke industrialiseringsgraden. Vi må få opp volymen gjennom globalisering, og ikke minst, vi må opprettholde den høye innovasjonstakten som det I denne industrien. Det har skjedd en kontinuerlig evolusjon gjennom 30 år, og den må fortsette. Og når det gjelder det siste, så jo det som styrer vår R&D, vår forskning og utvikling, det prisen per kilowattime. Alt som ikke har en direkte kobling til noe identifiserbart på kilowattimeprisen, strykes av det kartet umiddelbart. Nå skal jeg nevne noen eksempler på hva vi gjør innenfor disse områdene. Det har jeg regnet med at jeg har tid til. Ser vi på industrialiseringen, så tar vi et eksempel fra hvordan vi lager turbinbladene. Det noe av det aller viktigste på en vindturbin. Frem til I dag tar vi baseline på det vi gjør I dag, bruker vi 100%. Veldig mye manuelt arbeid. Det faktisk håndarbeid, veldig mye av det hele. Det støpes vinger på 60 meter lengde I ett stykke uten skjøter, basert på håndarbeid. Sier seg selv at det kan gjøres mer effektivt. Neste generasjon, det målet vårt, og nå står vi akkurat på denne kurven et eller annet sted mellom her. I løpet av de fire neste årene, så målet vårt å redusere tidsforbruket på å produsere en vinge med 50%. I løpet av neste periode, som da de ytterligere fra 2016 oppover, så regner vi at vi har kommet ned I en fjerdedel av den tiden vi bruker I dag. Dette industrialisering. Økt produktivitet.